Let's go find Tile Freeborn. Jeg har den god til det rundt siden. Ja. Samme som her. Hei. Da kommer jeg og sier, jeg skal egentlig bare gjennom her, vi. Ja. Det er en utgang oppe her, skal jeg huske. Bare spring og sånn, vi blir igjen. Ja, ja, men jeg fikk det. Husk på å bruke tømmer og sånne ting. Fikk du mange på, eller var dere der igjen? Det var én. Så det er viktig å bruke begge tømmerne sine, siden du bygger for begge. Så det er veldig viktig å tømme for begge hele tiden, ellers så går det jo på en måte på halv DPS. Så husk bare å bruke din assault rifle resource. Men eller fire rifle. Den som tømmer assault rifle resources i hvert fall. Rett gjennom skiten her. Det kan bli litt heftig. Kære til det. Kan godt være at vi får litt bullshit her. Ja, kan jo også springe. Ja, må vi kjenne. Hva er det akkurat? Jeg har fått masse mange av dem. Vet du hva? Ja, det er det jeg får. Ja. Det går litt vant med noe, ja. Nei, det var Mogo. Passer på svaren der, ja. Har du du har trykk... Incorrect code. The rotation code, sto det. På den lappen, by the way. Og du, nei, vent. Og du bare kjøper. Nei, 09437861. Nå kommer dama. Ja, vet jeg. Shit, kjæring. Så faen, kjæring. Null, ni. 43786. Ok, da var det sikkert bra. Stresset jeg vårt nå. Null. Ni. Fire. Tre. Sju. Åtte. Seks. Fader, nå tok jeg... Tre. Åtte. Seks. Og så går vi inn. Og rundt hjørnet her, og sånn. Bak bilene. Her. Ok. Her er safe spot. Find traces of Tyler Freeman. Ja. Nå må vi bare begynne å lete, nå må vi fære ut og lete der, og nå er vaktet der, pluss at vi må passe oss. Om du blir tatt av kamera her, så havner vi på utsida av muren og må inn igjen. Men jeg springer etter det. Men på ene siden her, så var det noe gult, noe som en kunne trykke på motsatt side. Ok. Er det plass? Nei, vi springer på feil side vi nå. Ok. Til venstre, liksom. Da prøver vi å komme oss på den siden her. For at det er rett ved siden av porten. Ja, men det er, ja, men det er for å komme oss ut der, så åpner porten. Okay. Faen, nå kommer det noe der.
tror den er snur da. Vær klar til å hoppe over når den kommer forbi nå. Sånn. Nice. Ok, ja, vi må bare lete her, lete rundt omkring etter traces of Tyler da. Men om vi tenker, oh shit. Om jeg tenker rett da, så tenker jeg jo en eller annen science. Science buildingen. Skal vi se, hvor blir den hen da? Den er på motsatt siden av... Shit, jeg har et lys rett, jeg er inne i en sånne greie. Science buildingen er det store teltet som er... Atmet, der du er nå? Nei, vent litt. Ja. Hvor er du nå? Jeg står oppe på helipadden. Der ble jeg spottet. Da spawner sannsynligvis utenfor. Nei, de tok meg. Ja, de ryser. Men jeg fikk start inn, ja. Nei, det gjorde jeg. Shit, jeg er helt for meg. Du må nok ut og ta koden og full pakke. Shit. Jeg går nå ut og sjekker mens jeg er etter klus. Jeg starter med å sjekke alle de bilene som står her. Ok. Faen, ass, kom med den helvetes skyting. Ja, men har du her damer som sønnene, så... Og så må jeg slå som hun og drepe av samtidig som jeg ikke får en sånn her dude i ryggen. Heldig du da. Ok, men... Det var ikke noen ting... Og vi kommer oss ikke inn i science-buildingen, sånn som vanligvis man gjør ved å fucke med ventilasjonen, for det får ikke vi til nå. Ok. Det er ei åpen dør rett rundt hjørnet her. Med noen dudes inn. Ok, vi må begynne å sjekke ut de her teltene, de barracks-teltene. Kan jeg resurrecte meg? Takk skal jeg. Nei, bare jeg som lurer på om jeg kunne ha fått gjort det på innsida. I stedet. Ok, jeg tror jeg finner noen ting. Ok, held noe. Kamera, den. Jeg venter. Det er i bilen. Bare kom deg inn døra. Ja. Og så går du tilbake den bilen som jeg fortalte om. Der vi stod trykk. Til høyre? Ja. Og så ser du meg. Jeg er inne i en sånn der svart bil. En lysje... Nei, den etter den. Den etter den lysjen. Her, ser du. Der er du. Kom fort, inn hit. Jeg regner med at det er det kamera her. Ja. Ja, cutscene. Remember when I wrote about the pale men? Remember the stories? The pictures? Okay, check this out. That's one of them. One of the pale men. They are real. They came with the mist. I think they belong to the mist. Or maybe it's the other way around, I haven't decided yet. You know the story of the Pied Piper of Hamelin? He had a magic flute. First he lured all the rats in town into the sea, and then... After they refused to pay him for his services, he played the flute again. Only this time, it wasn't the rats that came with him into the water. It was the children.
I could swear I heard music when the mist took everyone away, into the sea. I knew it wasn't natural. I warned them, but they wouldn't listen. They wouldn't listen. So I plugged my earbuds in, turned the volume up real loud, crawled under the table, and shut my eyes. When Springsteen stopped playing, everything had gone dead quiet. Susie's was completely empty. The whole damn town was empty. Faen oppi dette, hva feil? Jo, der ja. Hæ? Helvetes fett kjæring. Detected. Okay. Laboratory atmosphere unstable. Evacuate laboratory immediately. Lost connection to server, would you like to relocate to a new server and continue playing? Evacuate laboratory immediately. Hvis jeg er ferdig på en annen server enn en annen Yldra. Nei. Jeg tror jeg skal... Jeg bruker nå alltid å skrive... Vet du, ja? Ja. Air stabilizers activated. Laboratory atmosphere will... Ennær har du fått find the source? For nei. Air stabilizers okay. Activated. Øverst nummer 2. Der, den. Just. Blir det han da? Get a normal human blood sample, filthy human blood sample, second filthy blood sample. Gas leak detected. Laboratory atmosphere unstable. Evacuate laboratory immediately. Hvor tror du det kan bli da? Gas leak has been neutralized. Laboratory atmosphere has been stabilized. Employees can return to their stations. Gas leak has been neutralized. Laboratory atmosphere has been stabilized. Employees can return to their stations. Gas leak has been neutralized. Laboratory atmosphere has been stabilized. Air stabilizers activated. Laboratory atmosphere will return to normal in approximately 30 seconds. Så det skal være samples her da, av... Det er et lys borti. Nå færer du så langt... Han bare vipte en av fure fram. Ok, vi skal inn her, vi. Ja, vent da. Vent til lyset her. Gas leak has been neutralized. Laboratory atmosphere has been stabilized. Employees can return to their stations. Hva vil du? Jeg kan ikke bruke den. Jeg vet. Bare et lyset kommer tilbake, så er det jo greit. Ja, nå er jeg på vei tilbake. Jeg er trygg her, størst. A gas canister could be... Ok, vi må ha... A gas canister could be... Ja. Can a gas... Faen, finner vi det nå? Oi? Nei, hun også springer rundt. Hva? Her må vi være nå. Use blood sample. 12. Ja, der ja. Jeg får ikke å trykke med han da. Bare trykk U. Ah, der ja. Orochi, apps, bakom her ligger det masse hæslig. Får du noe... En ting vi kan trykke på her, nei. Det er dame som flyger der. Sotte seg fast. Ok, men da har vi fått... Da har vi nå en blodsample. Da skal vi vel inn i en ny igjen, regner jeg med, sånn jeg kan få. Vi skal sikkert inn i den som vi trenger gas can til. Inn her da. Nei, der sto masse folk. Hva, hvor er den fett ut der? Her, her. Vi skal... Ok, nå prøver vi å ferde bakke hit. Husk på lyset rett foran deg. Ja, men det feirer fra oss. Ser du på skyggen? Ok. Ser du på en feir? Der funket tilbake, ja. Ok, det var skjærings. Rundt. Vet du noe? Nei, der inne står det en fyr. Tror vi skal til det. Jeg har fått tak i en form for canister-greier nå. Ja. Som jeg tror kanskje vi kan bruke her. Yes. Gas leak detected. Sånn. Laboratory atmosphere unstable. Da stek dem av. Evacuate laboratory immediately. Fra laboratoriet, sånn. Da går vi inn veien her. Sniker oss inn. Oi, faen. Nei, vei. Ok, hun går inn nå. Hun skal ikke gjøre det. Vi tok jo nettopp sånn gas leak-greier.
Her ser jeg hva som skjer når jeg går inn. Der ble det funnet. Ah, ok, det er hun dame her vi skal ta ut, for faen. Ok, ja, ble det død. Jeg trenger jo human blood sample. Ja, ah, så klart. Nei, det funket ikke. Det ble dratt med ut. Ja, da venter jeg på. Ok, da bruker jeg. Ja. Gas leak detected. Okay. Oh. Laboratory atmosphere unstable. Evacuate laboratory immediately. Der for dem ut. Rett inn. Oh. Use control. Der ut. Åh, fikk jeg. Da, men hvor trekk jeg gikk inn her. Åh, jeg er jo impaired. Jesus Christ. Fuck! Skjer det det, eller? Ja, det er jo gaset sin her. Oh. Nå springer du rett i et kamera. Jeg vet. Men det gikk bra. Gjorde det? Ja! Synssykt. Jeg vet! Den. Ok, da må vi på din motsatt side. Confirm the result using first in the second. Alright, ok. Ok, nei, da må vi... Og der inn sto det i tøs. For der, der inne har det vært et sånt serverom-greie. Tror jeg. Der sto... Eller kanskje... Nei. Det kan... Vent, jeg sniker meg rundt og ser det. Står her rundt. Nei. Er du der? Nei, bare kom inn. Ja, vent, da må vi til Lucifer. Det var her vi hentet første gran. Ja. Gas leak has been neutralized. Laboratory atmosphere has been stabilized. Rett inn. Employees can return to their stations. Ok, jeg skal gjøre det tre ganger. Read the experiment results and conclusions. Ok, det er en annen plass. Ja. Ut og rundt hjørnet. Det er sikkert, ja, sikkert inne på en, laptop-plassen. Ja. Ja, det er svors, svors. Jeg har ikke fått dere tøsa på meg på skitt lenge. Det er bra. Ja, veldig fornøyd. Skal vi se... Hva var vi skulle sjekke? Read experiment results and conclusions. Ok, Results. Den. This is an airborne strain of filth. This foreign strain accounts for mutations found in the drogue or pale men. And the local zombies. Affected by whoever's in, whatever's in the mist, ja. Not by the black liquid native to the island. Anyone exposed to the mist is 93% likely to be infected already. Oi. All personnel working with the filth must be aware of the possibility of airborne contaminations. Aha, så at... Ha, det har jeg ikke noe med det gode gjør. Det er airborne. Tøft. Ok, da må vi faktisk... Jeg tar meg to kjøpetrakk. Ja. Av sikken. Ja, da skal vi faktisk...